får vi se litt mer fra kunst, design og arkitektur. Og i mellomtida så har vi fått to flotte representanter fra avdelingen inn i sofaen vår. Det Ane og Lene, som elever. Kan ikke dere si litt om hvorfor dere valgte akkurat kunst, design og arkitektur? Ja, det var egentlig veldig spontant. Jeg visste ikke helt hva jeg skulle velge. Men jeg likte kunst og håndverk på ungdomsskolen. Så da tenkte jeg at det var kanskje litt likt, og at det var gøy å bli praktisk, men også at jeg fikk inn studiekompetansen. Mm. Så det var viktig for deg å gjøre noe som du trivdes med, samtidig som du fikk studiekompetanse? Ja. Mm. Ja. Lene, kan ikke du fortelle litt om hvordan en vanlig dag på kunst, design og arkitektur egentlig ser ut? Jo, altså vi har jo vanlige fag som studiespesialiserende òg, så ja, det er jo en studiespesialiserende linje. Så i løpet av en dag så har vi jo de vanlige fagene i tillegg til kunstfagene da. Mm. Så vi har jo 5 timer ekstra i uka, men det er veldig deilig å få et avbrekk ifra bare de vanlige fagene og kunne holde på litt mer kunst. Så det syns jeg har vært veldig greit. Mm. Så da blir det litt norsk, litt matte, litt fremmedspråk, og så blir det litt tegning og litt av disse kreative fagene ved siden av. Det hørtes ut som en perfekt kombo, da. Mm. Ja. Trond, har du noe du har lyst til å spørre mer om? Ja, altså, det var jo inne på, Arne, du var jo inne på dette med studiekompetanse, ikke sant? For det er jo kunst, design og arkitektur, det er jo en studieforberedende linje, ikke sant? Mm. Så du skal jo studere videre. Ja. Ja. Men kunst, design og arkitektur, jeg tenker at du må være litt kreativ. Ja, man burde jo det, men man lærer mye òg. Man trenger ikke å liksom være superkreativ og tenke at det er det eneste som gjør at du kommer og får gode karakterer. Ingen av oss har liksom tenkt at vi er superkreative, men vi har jo fått det bra. Vi trives egentlig veldig bra. Men man lærer mye, og man lærer jo å være kreativ. Og om seg selv og om kunst og design og arkitektur. Og så er det jo da de tre forskjellige òg. Altså, man lærer jo, det er ikke bare tegning, men det er jo arkitektur og lage hus og leiligheter og sånn, da. Mm, så er det veldig variert. Sånn at hvis jeg hadde vært en ungdom som skulle nå velge videregående, løpe videre, ikke sant, og så tenker jeg at dette er jo kjempeinteressant, men jeg kan jo ikke tegne, liksom. Nei, ikke vær redd for det. Nei. Jeg kunne heller ikke tegne før jeg begynte. Men man lærer mye, og man trenger liksom ikke å være supergod. Det er ikke det lærerne ser etter. De ser egentlig mer at du trives, og at du er interessert i det. At du prøver, iallfall. Det er liksom, trenger ikke å ha liksom, kunne gjøre det kjempebra. Nei. Dere nevnte jo dette med studiekompetanse, ikke sant? Og når dere valgte å gå på kunst, design og arkitektur, så er jo disse to gjennomgående fagene allerede valgt for dere. Fordi at dere har valgt å gå på kunst, design og arkitektur. Kan dere si litt om de fagene dere har der? Ja. Vi har jo et fag som heter kunst og visuelle virkemidler. Det har vi 5 timer i uka. Men vi holder ofte på sånn at vi jobber med et fag kanskje i 3-4 uker og har en oppgave der, og så bytter vi til det andre faget. Mm. Og i kunst og visuelle virkemidler, da gjør vi mye sånn visuell kunst, både tegning og maling, fra små til store prosjekter. Sånn som nå så holder vi på å male en vegg. Og så holder vi på å male noen søyler ned til restauranten. Og i design og arkitektur så har vi litt annerledes oppgave. Der er det ofte at vi har oppgaver som går ut på litt sånn med bygninger og måling og Vi har jo bygd flere sånn skulpturer av stoler og av sånn primitive byggverk. Ja. Så det er litt sånn forskjellige oppgaver. Så det er veldig gøy òg, at det er veldig variert. Skal vi ta oss en tur og se hvor dere pleier å holde til? Nå er vi jo på vei oppover i etasjene, og hvis jeg tenker rett nå, så er vi nå kommet opp i 4. etasje. Kan dere si litt om hva er det som foregår i dette klasserommet her? Det er jo der vi jobber. Det er der vi har alle tingene våre, så kan jobbe fritt og ha tilgang på alt vi trenger. Mm. Og her ser vi jo at det er både, holdt jeg på å si, maling, det er tegning, det er bilder, klipp og lim. Det er jo et mangfold av
kreativitet som får sitt utløp her. Mm. Ja. Og her ser vi at den sitter i et annet rom med noen andre oppgaver, og det ser ut som at det er både et hode her som noen har vært her og laget, eller har det litt sånne ulike kunstneriske installasjoner også her? Ja, alt fra tegning til skulptur, holdt jeg på å si. Det er mye forskjellig. Ja. Du, er det stort sett i fjerde etasje på skolen dere holder til? Det er der vi har kunstfagene. Ellers er vi som regel i andre klasse, der vi har studiefagene. Mm. Ja, for dere har jo i løpet av en skoleuke, så har dere jo disse vanlige skolefagene også, ikke sant? Og dere har jo også på VG2 og VG3 noen muligheter til å velge valgfrie programfag, som dere tar sammen med de som for eksempel går på studiespesialiserende. Mm. Hvilke fag har du i år, Anna? I år har jeg design og bærekraft og et kunstfag. Ja, veldig spennende. Design og bærekraft høres jo kjempespennende. Ja. Kan du si litt om det faget? Det driver mye med ja, design og da, bærekraft i forhold til hvordan man tar vare på miljø. Mye sying. Der driver jeg jo skisser og jobber med det. Så nå lager vi en bamse til flyktninger og ja, jobber med hvordan man tar vare på miljø og praktisk innenfor det da. Mm. Og har du noen spesielle fag som du har valgt i år? I år har jeg valgt sosiologi og kunst og skapende arbeid. Kunst og skapende arbeid, ja, for det er jo et valgfritt programfag som du kan ta. Hva gjør dere i kunst og skapende arbeid for? Der er det holder meg mest på med maling og... Ikke så mye sånn av de arkitekturoppgavene. Der er det litt mer sånn kreativt, ofte valgfri oppgave. Ja. Men veldig gøy oppgave. Ja. Da har vi fått et veldig godt bilde av den hverdagen dere har på skolen med de fagene dere har. Så jeg bare lyst til å si tusen takk til dere.